Hei, jeg heter Tina Mondelia, og jeg har både en hovedkanal hvor jeg poster sminke og typiske jenter-relaterte ting og litt challenges og sånn, og så har jeg også en musikkanal. Høydepunktet så langt å holde på med YouTube har vært å møte så mange utrolig flotte mennesker. Det er veldig gøy å møte folk med samme ambisjoner og interesser som deg. Og å lage videoer sammen med dem, det er utrolig gøy, og spesielt når man får god respons på det også. Yndlingsvideoen min, det må nok være en Whisper Challenge-video som jeg gjorde sammen med venninnene mine. Fordi det er alltid like morsomt å lage, og det blir veldig mange bloopers ut av det. Og det er vel noe litt annerledes enn bare sånn motlig sminkevideoer da, hvor man på en måte må holde seg litt mer saklig enn det man må gjøre i, sånn som challenge-videoer. Jeg er med i Nordic Screens fordi jeg fikk da en mail og tilbud om å bli med. Jeg hadde sett ut på andre nettverk, men jeg synes Nordic hadde noe spesielt ved seg når det kommer til det norske YouTube-samfunnet. Det ser veldig sammensveiset ut, og det har jeg jo fått oppleve at det også er. Så spesielt da folkene i Nordic Screens liker jeg veldig godt å samarbeide med, og det er et veldig bra miljø. Det er utrolig gøy å være her på Nordic Screens-kontoret. Da jeg kom hit for første gang, sammen med en annen YouTuber, så var det noen andre YouTuberer som filmet, og etter å hilse på hverandre, så ble vi veldig godt kjent, og plutselig lagde vi helt spontant videoer sammen, og det var utrolig gøy, og masse latter, og man blir kjent med veldig morsomme folk her, så ja, det er veldig gøy å være på Nordic Screens. Om et par år så ser jeg definitivt for meg at jeg fortsetter med YouTube. Det er utrolig, utrolig gøy å kunne lage videoer om noe du interesserer deg for, og jeg elsker å filme og redigere. Så ja, jeg ser for meg at jeg fortsetter med det, og fortsetter å lage videoer sammen med andre YouTubere som har de samme interessene.